Jeg har egentlig hatt samme liksom, variasjon og samme hårfarge i 10 år, egentlig. Så jeg kjenner at det er behov for å gjøre noe litt gøy og litt spennstig, og jeg har lyst til å gjøre det nå før jeg fyller 30. Det er 2 år til, så jeg merker at det er now or never hvis jeg skal finne på noe kult for min del, da. Jeg hadde veldig lyst til å lysne hårfargen, men jeg kommer inn hit og er egentlig åpen for alle ideer. Det viktigste for meg er å beholde lengden, og at det er noe som er litt gøy, litt drøft, men også kledelig til jobb, da. Så da, jeg tenkte siden du vil ikke gå så ofte til frisøren, så er det greit å legge i en balayage, eller den teknikken som heter AirTouch, som gjør at du beholder veldig mye av det naturlige her oppe, men at du får veldig mye lyst opp, så at det får en veldig fin blend i håret. Siden du sier at du har et hudtone som er veldig rosa, så tenker vi kan korrigere det til en rose gold farge, siden det er gøy, og så vågal, litt vågal, men ikke så crazy at du ikke kan gå med på jobb. Mm. Jeg ser at håret ditt er ganske tungt foran ansiktet, så det jeg vil gjøre er å i alle fall klippe litt, eller skrå litt på fronten her, så at det letter seg litt opp og er litt mjukere rundt ansiktet ditt. Ja, super. Yes. Og blende hennes ettervekst inn til det blonde. Så at du på en måte får en skygge i bunnen, så ikke alt blir lys. Men det shadow rooting er egentlig bare med på å hjelpe på å få en veldig god overgang, da, rett og slett. Jeg er i en kur som er fra Kerstase, kalles Physiodose. Jeg har valgt en kur som inneholder mest proteiner, så den mest intense kuren vi har her i salongen vår, for bleket og skadet hår. Da. Så det jeg pleier å bruke er dobbeltkur fra Kerstase. Det er denne sprayen, Physiodose, og en annen hårmaske i boksene her, som skal da være litt mer intens. Jeg bruker Dove Nest sin Alchemic Creative Condition, bare for å booste opp rosefargen litt. Skal jeg ta i en krem som gir mye næring til håret, som er bleket, og så også har varmebeskyttende opp til mer enn 200 grader, så, siden vi skal style det etterpå. Ta i en taming-krem, kaller vi det, for å få ned litt friss og brus. Jeg er kjempefornøyd. Det gikk mye, mye bedre enn jeg hadde trodd. Jeg var litt redd når vi skulle bleke det, at det kom til å bli skikkelig slitt. Men hun har klippet det opp og virkelig tatt vare på det, og så kuret det godt. Jeg er kjempefornøyd.
Thank you.